I 1814 kommer krigen til Fredrikstad. 3. august marsjerer den svenske hæren over Kråkerøy og setter opp kanonbatteriene sine helt i nord, rettet mot Fredrikstad. Ved hjelp av kanonbåter som blir rodd oppover elva, begynner et voldsomt bombardement av byen. Kommandanten, oberstløytnant Nils Christian Hals, velger å besvare svenskenes ild. Gjennom natten buldrer og drønner det, men svenskene er for mange og sterke. Klokka 6 om morgenen, den 4. august, heises det hvite flagget til topps, og festningsbyen overgir seg. Svenskene marsjerer inn i festningsbyen og blir der helt i våren året etter. Et par dager etter kapitulasjonen ankommer Karl Johan med hele sin stab og innlogerer seg i kommandantens gård. Herfra leder han sin svenske hær gjennom den siste uken av krigen, og den 15. august 1814 skriver han under på Mossekonvensjonen, som markerer den endelige slutten på krigen. Mossekonvensjonen baner også vei for unionen mellom Norge og Sverige.